Ingvas her. Ingvas er tilbake. I dag så skal vi ikke løse verdensproblemer. Vi skal fokusere på de nære ting. Jeg har kjøpt fire sånne esker. De er egentlig ganske dyre. De er på 61 liter på Clas Ohlson. De kosta sånn noen 200 kroner noe for hver. Så det er litt dyrt, syns jeg, men jeg hadde ikke noe valg, da. Og mens det var tilbud på denne hermetikken, da, så kjøpte jeg 50 bukser for mellom 35 og 40 kroner boksen. Og jeg hadde, ja, 50 stykker, ja, det sa jeg jo. Så i én sånn boks så er det plass til 31 stykker. Her er det bare 19 inntil videre. Så er det plass til 12 til. Så det blir 62 bukser på to. Ja, det ble det. Så jeg ville hatt 124 bukser hvis jeg fylte opp alle disse. Det skal jeg ikke gjøre, fordi jeg har tenkt jeg skulle kjøpe honning. Honning har som kjent en ubegrensa holdbarhet. Dette er jo den billige honningen man kan kjøpe, ikke sant? Den liker jeg faktisk best. Den er fra Ukraina og Sør-Amerika. Og dette er den norske. Men det jeg antagelig kommer til å kjøpe, er den norske. For at selv om jeg ikke liker ettersmaken, det er sånn lynghonning, ikke sant? Så er den er i en lukka boks, så det kommer ikke noe lys gjennom. Og lys er det du skal unngå for å holde på honning, da. Bevare honning. Så det er Og poenget her er at hvis det blir en økonomisk krise, så har jeg noe å handle med. Og honning har, som jeg sa, da, nærmest ubegrensa holdbarhet. Så det er det som er tanken. Nå er det sånn at jeg har jo vurdert om jeg skal flytte eller ikke, ikke sant? Det er veldig mye økonomi i dette her. Jeg har en leilighet på 60 kvadrat. Riktignok da med en kjellerdel. Her. Og det er greit nok. Og den er veldig billig. Jeg betaler 4800 for den i måneden. Det er på et relativt øde sted. Det er ingenting som skjer her. Det verste er at treningssenteret har blitt nedlagt. Det skjedde for lang tid siden, da. Men pga. pandemien. Men for min sin del så er det litt lite stimulanse, da. Så jeg har Men på den andre sida der igjen, så er det hva skal jeg si, da? Jeg har liksom ikke noe alternativ. Det å leie andre steder er veldig dyrt. Jeg vil ikke leve som en student igjen. Jeg på en måte hadde det livet, og det ga ikke så mye den gangen, ikke sant? Og nå er jeg mye eldre. Det ga ikke så mye den gangen. Rett og slett. Så jeg vet ikke helt, da. Det er heller ikke trolig at jeg kan kjøpe noe bolig før minst 2 år har gått. Minst 2 år. Og ikke sant, nå har vi jo hyperinflasjon snart. Alle penger mister jo 10% verdi minst hvert eneste år. Så jeg er litt usikker på det, da. Og på en måte, på et vis så har jeg dette sterke ønsket om å flytte, fordi at jeg trenger stimulanse. Jeg trenger at noe skjer i livet mitt. Jeg trenger mange ting, da. Men på den andre sida så driver jeg og samler mat her, som man ser. Så det er på en måte det, da. Her er den TV-en jeg fikk tak i gratis. Helt gratis. Jeg tror den er sånn ca. 14 år. Den er ganske standard 42-tommer. Problemet var at det er sånn dårlige dioder som lager sånn strek oppå her, da. Det er litt merkbart. Altså, du kan godt se filmer sånn og ha det på den måten. Problemet er at jeg ser jo aldri ordinær TV. Jeg vil meg ikke selv så vondt, da. Jeg tenkte jeg skulle bruke den til multimedia stort sett, og kanskje noen filmer. Problemet er at min gamle bærbar, den har ikke dødd, men den overoppheter så jævlig at den kan egentlig ikke brukes. Jeg kan fortsatt berge ut innholdet, men jeg tror jeg allerede har gjort det.
Og jeg vil heller ikke koble min nye PC, ny laptop, til TV-en enn så lenge. Denne her betalte jeg 5250 for. Den har en 17-tommel, da. Det som er veldig irriterende med den her, da, det er alltid noe, altså. Det at det er et piksel som er dødt i skjermen, og jeg legger merke til det. Den har en sånn HD-format på 1600 ganger 900, så det er ikke helt opp til 1080. Men jeg vurderer sannelig om jeg skal bruke denne til å koble opp på TV-en, og så kjøpe meg en ny PC ut i januar og februar, for at jeg har en formening om at da kommer det til å være veldig billig. Men jeg har lyst på 17-tommers skjerm. Nå så driver jeg og sorterer filer på den PC-en der, altså for at jeg har overført alle mine skrifter, da. Det er utrolig mye. Så ja, det tar meg veldig, veldig tid. Det er det som er saken. Det er det som er saken. Så jeg har liksom ennå ikke fått riktig svar på om dette hjemmekontoret mitt kommer til å fungere eller ikke. Saken er at jeg er fullstendig slave av den store PC-en min. Fullstendig slave. Jeg liksom sitter jo der døgnet rundt, og det er ikke bra. Så jeg må på en måte få en sånn distanse. Rett og slett. Rett og slett. Ellers jeg skulle til å si at det går ikke så bra sosialt, for at jeg begynte på å avvise mennesker på nesten, altså både vennskap, kontakter og til og med romantiske forbindelser. Fordi at jeg er en spesiell person, da. Så jeg har spesielle behov, spesielle krav. Og det er på en måte visse former for interaksjoner jeg ikke vil ha, da. Og det er på en måte legitimt, det er greit, det. Men igjen, da, så er det dette her med at til og med jeg trenger noe sosialt. Og det får jeg absolutt ikke nok av. Og det skader meg. Det skader meg rett og slett, fordi det går utover min Det er mye som påvirker det, da. Men det går utover min psyke og produktivitet. Det er kanskje én faktor, så jeg blir veldig, veldig oppgitt, da. Så sånn er det. Sånn er det. Men man får se, da. Alle problemer som jeg har, da, det blekner jo i forhold til det som skjer i verden, selvfølgelig. Selvfølgelig er det sånn. Så her, da, så dette er jo en stream. Jeg ser mye Warcraft 3. Og jeg er fan, da. Jeg er fan av ganske mange. Men Happy og Moon Moon er vel, jeg tror den er kinesisk. Happy, han er den beste spilleren i verden nå. Han er russisk. Moon var den beste spilleren. Jeg spilte mye Warcraft 3 da jeg var yngre. Så det er en sånn, ja, noe å distrahere seg med, kanskje. Så det er mine betraktninger for denne gang. Med det, Ingvas ut.